Ja, nå fikk jeg beskjed på telefonen at den toveisbryteren, altså venneren, er på vei til posthuset, så da kan jeg snart begynne å montere motoren og det som skal der. Men først skal jeg lakke alt det greiene her, så nå skal jeg pusse sånn at det blir røbba før jeg maler. Det er ikke noe å filme, så det kan jeg gjøre etterpå. Ja, nå begynner ting å flaske seg. Nå har jeg lakkert alt som skal være sort matt. Det har jeg lakka. Det kan vi se her. Her kommer motoren da. Den skal jeg lime på etterpå. Og sånn. Og her har jeg en plastboks som et 9 volt batteri skal sitte i. Og den skal jeg lime opp under her. Det er med borrelås. Og her er det en av- og påbryter for strømmen til ut fra batteriet, så den setter jeg under her, og så er det da styringen og den venneren som kommer et sted her. Men først nå så skal jeg lime på den borrelåsen her, sånn at den batteriholderen er på plass. Vi tar den der midt på. Cirka. Og her har jeg da laget en liten skruve som holder lokket på plass. Og inni her så ser det sånn ut med 9 volt kontaktene der. Jeg bare trykker inn. Så den skruen med den lille klumpen oppå for å dra til. Så får fjerne det papiret over limet der, ja. Så jeg håper det er et bra lim. Tror jeg det er, så kan da den stå omtrent der, tenker jeg. Så skal vi prøve. Vi ser om vi skal bytte batteri for eksempel.
så skal jeg da kunne dra den av. Den satt bjønn. Nå må jeg vri den utover, tenker jeg. Sånn. Så den satt bra. Nesten litt for mye av det gode. Sånn. Så har vi litt slakk på ledningene her. De får jo bare samle, tenker jeg. Og da kan jeg vel egentlig flytte de sammen med de andre ledningene her. Det får jeg se hva jeg gjør. Sånn, det var den. Og så er det motoren. Da vil jeg bruke det polyuretan-dimmet. Som jeg vet sitter. Men det trenger noen timer på å tørke. Det får så være. Sånn. Og da er det om å gjøre å finne det rette stedet og rette høyde. Da skal jeg se sånn cirka i forhold til den andre her. Det er altså omtrent der nede, ja. Kommer den. Der har vi høyda, og så er det plasseringen der. Da må jeg ha den klypa her. Litt lenger til høyre, ja. Enda litt. Enda litt. Der cirka. Tenker vi tar den der, ja. Så får den lov til å størkne. Så får vi komme tilbake til den i morgen. Det ble ikke så gærent, nei.